Jeg sjekket bindingene en siste gang, plasserte skiene i sporet og sparket fra med høyrefoten. Så fort skiene begynte å gli nedover overrennet, satte jeg meg på huk for å minske luftmotstanden. Idet de tunge skiene nådde hoppet, skjøv jeg overkroppen framover og festet blikket på hoppkanten. Kroppen spratt som en fjær da støvlene passerte kanten. Jeg trosset tyngdekraften og svevde høyt over kulen. Under meg så jeg det skitråkkede unnarennet og dumpen der de fleste landet. Jeg presset armene tettere inntil kroppen og svevde enda lenger. Jeg la meg framover, det blafret i strekkbuksa. Munnen var åpen, jeg holdt pusten. Skiene og jeg fløy i en bue under sola. Jeg justerte svevet med høyrehånden som et ror og fløy, vektløs, enda noen meter, før beina automatisk forberedte nedslaget. Helt nederst i overgangen landet jeg og svingte opp på sletta under den blå himmelen. Del 1. Foran meg på skrivebordet lå De ord. Et tysk oppslagsverk om uret og dets historie. På kolofonsiden sto det at boka var utgitt samtidig i Zürich og München i 1991. De siste dagene hadde jeg gransket verket inngående og tatt notater. Time etter time hadde jeg sittet bøyd over boksidene og samlet kunnskap som kunne bli nyttig dersom jeg fikk oppdraget med å skrive om urets historie i Norge. Hva var det jeg ikke visste om solas og skyggenes innvirkning på forståelsen av tid? Og hva hadde ikke jeg lært om de stadig mindre fjærene som gjorde urene lettere? Inntil det første uret ble båret jeg i bukselomme i Dresden i 1510. Far hadde i flere år sagt at han regnet seg som den siste generasjonen av urmakere med fagbrev. Stemmen hans ble grøtet når temaet kom opp. Da han pensjonerte seg, ble urmakerforretningen hans på Sinsen kjøpt opp av en svensk kjede som solgte klokker som gikk på batteri og ikke lønte seg å reparere. Jeg så for meg fars sterke, smale og tenkende hender. Den venstre holdt i urverket, mens den høyre vred forsiktig på et ørlite skrujern. Skrivebordet mitt sto i stua. I tillegg hadde jeg et salongbord, en slitt hjørnesofa og en ørelappstol. Stolen jeg satt i var elektrisk, med en spak på høyre side som gjorde at jeg kunne regulere rygg og sete. Under beina var det fire små hjul. Sala, min langhårete dachs, la ørene bakover og stirret på meg med brune øyne. De korte beina klarte ikke å stå rolig. Klørne klorte i parketten. Jeg snudde meg. Det var ikke få ganger per dag at jeg glante i retning av bresprekken i døra ute i gangen. Mot rause jule- og sommergrasialer tok postmannen trappene opp de to etasjene når jeg fikk brev eller kort. Vaktmester Hesselberg hadde montert en kurv rett under brevsprekken slik at jeg skulle slippe å bøye meg. Hver morgen når han luftet sala, kom han med morgenavisene. Klokka var allerede 13:30, og det var fortsatt ikke noe brev i kurven. Denne dagen var jeg nesten sikker på at det ville kommet. Jeg hadde sendt et brev til urmakerlauget og tilbudt meg å skrive deres historie, for et langt lavere beløp enn det en hvilken som helst annen historiker ville ha akseptert. Sekretæren var, da jeg ringte ham for 2 dager siden, svært takknemlig for at jeg minnet ham om jubileet som sto for døra. Om 3 år. Han lovet meg et utførlig svar, som ville bli postlagt samme ettermiddag. Da han spurte hvor jeg underviste, fortalte jeg at jeg hadde forelest ved Universitetet i Oslo, men at jeg nå var uføretrygdet og, la jeg raskt til, skrev artikler om historiske temaer. Tonefallet hans var vennlig, og ikke bare det. Mannen stilte intelligente spørsmål angående min hovedoppgave om Snorre Sturlasons forhold til Konstantinopel.